Takk til Sigbjørn Årnes. Jeg kunne tenke meg at dere kommenterer hverandre mens vi lager en liste for spørsmål fra salen, men jeg kunne tenke meg en liten begrensning på den kommentaren til hverandre. Fordi er det slik at den solbergske parlamentarismen, basert på ærlighet og raushet, som to av fire kriterier, er et uttrykk for at vårt politiske system er blitt mer demokratisk? At partier og velgere har fått mer makt, og at politikken må handle mer om å høre på velgerne? Vær så god, jeg vet ikke hvem som vil være først ut. Jeg tror det er en veldig viktig observasjon at det der med å liksom, at du har tid til å planlegge og håndtere, at det er et annet regime nå enn det var bare i 2005. Og at du må ha en slags sånn grunnholdning om hvordan du håndterer saker som ikke dreier seg om ok, hva slags tallpunkter er det vi skal ha her, men at du har det som en grunnholdning. Altså, jeg synes det ser litt rart ut når statsministeren sier ja, dette var jeg egentlig imot, men du skjønner vi er i regjering med Venstre, så da blir det sånn. Selv om alle egentlig vet at det er sånn. Så jeg vet ikke helt hvor lenge den flyter. Når det gjelder raushet, jeg tror det er et eller annet rundt den der med rausheten som gjør at Fremskrittspartiet lykkes bedre i regjering oppslutningsmessig i forhold til velgerne enn det var mulig for SV å gjøre. Så det er jo veldig interessant å grave litt mer i. Men det som jeg godt kunne tenke meg et lite spørsmål om, det er det på en måte en planlagt raushet, eller har det bare blitt sånn? Fordi at Fremskrittspartiets stortingsgruppe, de har liksom bare gått litt, startet med å gå litt sånn småbærskjerk, og det kom som en overraskelse på Siv Jensen også, og så etter hvert liksom så blir det litt sånn at vi tar dem ikke så på alvor, de holder noe på med sitt der nede i Stortinget, men vi får jo til. For da tror jeg at det som kan ha vært en suksessfaktor, det er jo alltid sånn i politikken at det som var en suksessfaktor i en periode kan bli en undergraving, eller et veldig slitsomt i neste periode. Og der tror jeg det er på vippen. Og jeg tror, i hvert fall i min oppfatning, så snudde det på Rinkeby. Fordi det synes jeg var så respektløst overfor statsministeren i en innspurt på en krevende valgkamp. At det er, og nå tenker jeg ikke på akkurat hva som skjedde og hva som var budskap og sånn, men det var noe med å liksom kuppe hele nest siste uka før et valg, det synes jeg bare var, da tenker jeg nå er de bikka i andre retning. Så bare en liten kommentar med Arbeiderpartiet og kompromisser i Stortinget. Altså det kan godt hende at det var riktig å inngå noen sånne type kompromisser, men jeg er helt sikker på at det har bidratt i tillegg til at regjeringen Solberg så mer styringsdyktig ut enn hvis Arbeiderpartiet oppført seg annerledes. Kjøtt Pedersen. Bare først i forhold til spørsmålet om raushet. Jeg forstår at det kan fungere godt hvis Venstre presser gjennom noe som er upopulært i Høyre og sier at du vet dette var vi mot, men Venstre presser det gjennom. Men hvis det er slik at Venstre har presset gjennom økte bevilgninger til skolen og Høyre statsråder egentlig har ment at de burde prioritere noe annet, så vil jeg vente og se på at Høyre sier dette var vi egentlig mot, men Venstre presser det gjennom. Sånn at det er mye lettere å bruke den taktikken hvis du er uenig om noe, enn hvis det faktisk er slik at de andre har gjort noe som også dine egne velgere mener er bra. Og da kan det gi en slitasje over tid. Og jeg er også fascinert over at man, en del av de grepene som jeg gjør, så er noe av det synes jeg er klokt. Men det som i siste instans vil være nok så avgjørende, er jo regjeringens evne til å stå sammen som kollegium. Og det at du da foretar en, skal vi si, en litt ansvarsfraskrivelse i forhold til saker hvor det er veldig klart forskjellige syn om hva som er bra. Det er en ting, men når man begynner å strides på, om ting som alle kanskje skal kjempe mot æra for, da blir det atskillig vanskeligere. Og så har du en sånn merkelig sak i en regjering. Og det at når du holder på budsjettkonferansen, så vil det ofte være slik at regjeringspartiene kjemper for det deres egne statsråder har. Og da får du den merkelige situasjonen, at teoretisk nevnt da. Så kan du tenke deg at SV har kunnskapsministeren og Arbeiderpartiet helseministeren. Og da vil da gjerne SV gå veldig sterkt inn for økte bevilgninger til helse,
men vi la heller kutte litt på helse. Men på kunnskap, men kutte på helse. Og Arbeiderpartiet vil plutselig bevilge veldig mye på helse og kutte litt på kunnskap. Det betyr jo at, ikke at de egentlig vil det. Det er en del av et taktisk spill som i utgangspunktet skal ende opp med sånn rimelig blad på begge sider. Men hvis du da begynner å referere fra den typen prosesser, da er du ille ute. Så det siste jeg vil kommentere er det spørsmålet som du stilte om demokratisk. Ja, hva er demokratisk? Jeg synes det, spørsmålet om Stortingets budsjettreform er egentlig en veldig god illustrasjon på det. Er det demokratisk i smått, er det demokratisk i stort? Tidligere var det slik at når Stortinget behandlet budsjettet, så voterte du helt fritt over hver enkelt budsjettpost. Det vil altså si at hvis SV var for å bevilge noe til bruke skolen igjen som eksempel, så stemte de for. Og så kunne Arbeiderpartiet for eksempel få flertall for det. Men hvis de da var mot en del av finansieringen, så stemte de imot det. Og kunne Høyre for eksempel sørge for flertall for det. Du fikk et budsjett som i sum hadde en problem med å gå sammen, men alle fikk sin beslutning i forhold til hver enkelt post. Hva er det mer demokratisk enn at du da får en sum på budsjettet som avviker fra det alle vil? Er det slik at det er mer demokratisk å bli enig om hva er helheten i den økonomiske rammen, og så må man forholde seg til den? Stortinget gikk fra å vurdere det som mest demokratisk at det var demokrati i smått, til å bli enig om at det viktige var å ha demokrati i stort. Og jeg vil mene at det er vel så demokratisk som det første, men det kan ses på ulike vis. Kristoffer Koltvedt. Jeg har ikke så lyst til å følge opp på det med demokratisk, for det er vanskelig uten å liksom ha noen kriterier eller ankerfester for hva som da er mer eller mindre. Så jeg vil heller plukke opp på det med ærlighet og raushet. Og jeg vil heller ikke si noe om det er bra eller dårlig, men at det var litt nytt, tror jeg nok. Hvor dissensene har jo vært liksom sikkerhetsventilen i regjeringene tidligere, at det er det man gjør for å unngå å på en måte sprenge regjeringen. Og så har man sett en litt annen, og da skal ikke jeg som forsker si om det er bra eller dårlig, men at det i hvert fall er litt nytt, da, kan man si. Og så tror jeg at det er en viss læring, som jeg sa, at jeg tror man ser nå at ok, sånn kan man også oppføre seg i regjering. Jeg tror man drar med seg det inn i fremtidige regjeringer, uten at det nødvendigvis er negativt. Altså det kan godt være at det er en, som Åne sa inne på, at det er en måte man må møte dagens velgere på. Det kan godt være det er riktig. Og det kan man lære seg det fra regjering til regjering, at man på en måte flytter grensene. Det er ikke sikkert det er så ille. Og så et lite poeng til med den gode kulturen og samarbeidsklima, som dere som har sittet i regjering kan si mer om, men det er den personlige kjemien mellom partilederne. Som jeg tror er ganske avgjørende. Ikke bare hva partiene ønsker av det å sitte i regjering, ha makt, få stemme, men også den personlige kjemien mellom de tre partiene tror jeg er helt avgjørende. Og det kan starte med en entusiasme, og så kan man kanskje oppleve underveis at luften går litt ut av ballongen. Det kan kanskje Kristin si mer om, men at det er et viktig aspekt. Det handler ikke bare om parlamentarisk basis, det handler ikke bare om hva partiene ønsker, men rett og slett personlig kjemi. Og der virker det som dagens trepartiregjeringer, når de kommer fra Jærlig Radio, har det godt. Og det er den X-faktoren tror jeg ikke man skal undervurdere som et suksesskriterie. Ikke for å være mer demokratisk, men for å få en mer styringsdyktig regjering. Jeg tror det er et bedre begrep enn å snakke om det er demokratisk eller ikke. Først er det Sigmund også. La meg bare starte med et viktig poeng som jeg burde ha hatt med i innledningen, glemte å bruke underutvalg. Jeg husker når vi kom inn i regjering i oktober 2013, så etter tre uker eller noe sånt, så skulle vi ha sånn såkalt tilleggsproposisjon vi skulle gjøre om på budsjettet som var lagt fram. Den regjeringskonferansen, eller minibudsjettkonferansen, hadde vi oppe i Parkveien. Der kom vi opp, og jeg skjønte ingenting. Jeg var en av de første som kom, for der var det laget grupperom med FRP og grupperom med Høyre. Og vi lurte på hva disse grupperommene skulle brukes til. Og så var det laget underutvalgsrom og alt. Og når vi kom tilbake etter hvert og satt i gang med en vanlig arbeid på SMK, så opplevde vi at Erik Ferbe fra FRP, han sto ikke på maillista til en del møter, det var masse papirer han ikke fikk, og vi skjønte jo ingenting, hva var dette for noe? Så det er sånn at embedsverket forteller jo ikke hvordan den forrige regjeringen jobbet, men det vi skjønte veldig fort var at på SMK var det ikke ett team. Der var de fra Arbeiderpartiet på statsministerens kontor, og så var det de andre. Fredrik Ferber og de fra FRP som har vært på statsministerens kontor er med på alle møter. Altså, og det er jo ofte de har suttet inne når vi har diskutert Høyre-saker.
Og samme I Finansdepartementet og SIV har det vært sånn, og der man rundt omkring. Det har bidratt til å skape en lagfølelse som har vært veldig sterk. Fordi at vi har ikke så mye å skjule for hverandre, og vi deler mye med hverandre. Og underutvalg, det tror jeg, altså, ja da, det formelt sett handler man et underutvalg de siste 4 årene også, men det har knapt vært I bruk. Og møterom 3 som Karl-Erik var veldig hyppig på, det så jeg fra kontoret mitt, så rett inn. Det var et vanlig møterom I de forrige 4 årene. Det har aldri vært noe sånn underutvalgsmøte, og det har jeg brukt til såkalt statssekretærutvalg og alt mulig annet. Kommunikasjonsavdelingen har møtene sine der og litt sånn forskjellig. Men ikke bruk på den måten. Så en helt annen styringsform. For Erna var soleklar fra dag 1, og det helt sikker på hun har vært, selv om det kommer et parti til inn I regjering. Beslutningen skal fattes I regjeringskonferanser av regjering som kollegium. De skal ikke besluttes I noe underutvalg eller andre ting. Og det jeg ganske sikker på at selv om jeg tror ballgame litt annerledes med 3-2, så jeg helt sikker på, sånn som jeg kjenner Erna Solberg I den grad jeg gjør det, at hun kommer til å være veldig opptatt av det nå også. Og så ta noe... Til Kristin Halvorsen, du var inne på noe veldig viktig om suksess I en periode ikke det samme det neste. Det tror jeg det veldig godt sagt. Og derfor vil jo de neste 4 årene vise hvordan man klarer å manøvrere, og bygge, både å bygge en kultur og manøvrere i en ny periode med en ny situasjon. Og jeg mener, du har gode eksempler på dette. Jeg mener ikke sant, KrF lever jo fortsatt I sentrumstrømmen fra 97. Det tror jeg så gammel storhet på en måte deres nederlag akkurat nå, fordi de lever også I tidligere perioder. Så det mange gode eksempler på dette. Og jeg ikke sikker på... Vi får se hvordan det går de neste 4 årene. Men litt av... Dette med å bare si det som det og av og til tør å være helt... For Karl-Erik jo helt enig at hvis Venstre får gjennomslag for mer til utdanning, så kommer ikke Høyre til å gå ut og si at nei, det var Venstre. For det at man jo egentlig ikke uenig, man vil kanskje gjort det litt annerledes. Men av og til så mener jeg det veldig fair. Sånn som med lærernormen, for det har 2 effekter. Det ene at velgerne kjenner Høyre igjen, og at man bare på en måte sier det som det var. Det andre at KrFs seier blir jo mye større. Når Erna Solberg så tydelig på det som hun var. Jeg tror jo av og til at Arbeiderpartiet bidro til å spise SV-seire, og litt av æra for det som gjorde Arbeiderpartiet, for noen vil jo si bedre med SV, så tror jeg Arbeiderpartiet også snakket med mye æra med det. Og derfor mener jeg de små partiene har overlevd bedre under Solberg enn under Stoltenberg. Og jeg synes når det kommer til dette med ærlighet I politikken, så, og som sagt, alle kommer til å finne mange eksempler hvor de mener at det feil, men jeg synes Nobeldiskusjonen før jul viser nå hvor stor forskjell det mellom Høyre og Arbeiderpartiet I måten man kommuniserer på. Man snakker om at dette handler om prinsipper, ikke Carl I. Hagen. Altså, hvor mange trodde at det ikke handler om Carl I. Hagen, det man holdt på med før jul? Selvfølgelig handler det om Carl I. Hagen. Alle skjønte det jo. Og så står likevel Arbeiderpartiet, nei, det handler om prinsipp. Og hvis det handler om prinsipper, hvorfor gikk Støre ut I Dagens Næringsliv og sier at statsministeren må sette ned foten for FAP? Altså, den siste som skal gjøre dette, hvis det var så prinsipielt viktig, jo statsministeren. Så det handler ikke om prinsipp. Hvorfor ikke si at det handler om Hagen? Og så får Erna Solberg kjeft, for hun på Nobelutdelingen I rådhuset, og så klapper hun ikke hver gang andre klapper under Nobeltalen. Nei, for hun klapper ikke noe, hun steike uenig. Da lar hun være å klappe. Men det helt fair. Og jeg mener, her de I 2 ulike verdener nå. Og jeg tror at litt av Ernas suksess, og hvis man ser målingen på henne som person, så det hun vanvittig tillit I befolkningen, nesten uavhengig om det SV-ere eller det FRP-ere. Og det tror jeg at selv om de uenige, så opplever de at hun sier det som det. Her går det unna. Kjøtt Pedersen, du må få lov, og Kristian Halvorsen. Ja, aller først, det spørsmålet om personlig kjemi selvfølgelig viktig. Hvis du ikke har god personlig kjemi, så blir det ikke noen regjering, for å si det veldig enkelt. Og hvis den forsvinner underveis, så blir det heller ikke noen regjering. Så det kan bli kort samliv. Men det grunnleggende, en ting personlig kjemi, men det grunnleggende for at regjeringen skal kunne fungere, og også et samspill som skal etablere flertall med andre skal fungere, det jo at du har en grunnleggende respekt. Når vi fant løsningen på dette berømmelige møterom 3, så var det jo at det var basert på en grunnleggende respekt for at alle har viktige interesser å ivareta, og du må finne en løsning som ivaretar det, og sånn var det også I regjeringssamarbeidet. Så forstår jeg det du sier om lagfølelse, og jeg har også forstått etter å ha hørt fra andre regjeringer hvor Høyre har vært I, at man I større grad tar beslutninger direkte I regjeringen, men da I større grad også teller statsråder
Jeg forstår at det var, har vært en utfordring når Victor Norman tenkte høyt at det kunne vippe flertall i regjeringen, og det, det kan kanskje Kristin si litt mer om. Klemmet. Men det er en veldig vesentlig forskjell, som du sa, på en to- og en treparti- og fireparti-regjering. Og det gjør at når du har et spenn hvor partiene har veldig ulike syn som skal ivaretas, og det kan være ulike dimensjoner i det, så vil du fort måtte finne løsninger som tar så lang tid at det ikke er hensiktsmessig å ha det i et samlet regjeringskollegium. Jens Stoltenberg har også som sitt prinsipielle utgangspunkt at standpunktene skulle tas i regjering. Men for å si det sånn, da har vi ikke vært ferdig med sakene enda. Så til slutt, det som sies om røyshet, det forstår jeg. Og jeg, det kan gå til at man flytter grenser på det. Men jeg tror det er en ting vi må ha som ikke har vært fremme i den debatten. Og det er at en ting er at Fremskrittspartiet får drive litt med sitt. Og en ting hadde vært om SV for så vidt hadde fått drive litt med sitt. Men i det øyeblikk enten Høyre og Arbeiderpartiet også mener at det er rimelig å drive litt med sitt, da går det ikke. Så at dette forutsetter at både Høyre og Arbeiderpartiet, som de dominerende partiene, at de har full struktur. Hvis stortingsgruppa til Høyre begynner å mene ting, jamfør ulvedebatten, da er du ute i deep shit. Og da, derfor er det, det grenser for hvor fritt du kan slippe de små, relativt sett mindre partiene, uten at også de største partiene mener at de har berettiget rett til også å begynne å mene i forhold til sitt hjemfylke og så videre. Og da har det nok vært litt ulik vurdering av hvor langt kan du slippe det, uten at det får konsekvenser som er negative for regjeringen som helhet. Og grunnleggende sett så er det jo slik at når regjeringen kommer frem til et kompromiss, så står statsministeren bak det og står ansvarlig for det. Og det kan fort også bli en ansvarsfraskrivelse å si at dette skyldes andre partier i regjeringen. I siste instans er det regjeringens politikk, og da er det statsministerens politikk, og da står Høyre bak det. Kristin Halvorsen. Jeg smiler litt av måten som Karl Erik snakker på, for det er litt sånn, hvor langt kan du slippe dem? Jo, men det er grunnleggende spørsmål. Det er bare legg merke til det, så tror jeg. Nei, men poenget mitt, det grunnleggende poenget er at hvis du skulle slippe Arbeiderpartiets gruppe like langt, så hadde det overhovedet ikke vært mulig. Nei, men det var akkurat det jeg var inne på innledningsvis, også om dobbelt standard. Det er det det koster for Høyre, på en måte, å få til det. Altså det som jeg tenker på, hvis jeg skulle gjøre den rødgrønne regjeringssamarbeidet en gang til, så ville jeg lagt... Det var veldig moro og veldig slitsomt og helt fantastisk på en gang. Men jeg ville lagt veldig mye mer vekt på å få etablert en samarbeidskultur. Det er klart, vi var en slags forhandlingskollegium. Senterpartiet brakte med seg inn en kultur som man jo snakket om de var så dyktige forhandlere, men det var jo altså fra jordbruk og hestehandel og sånn. Ikke sant? Det betydde at du startet på noen tidspunkter i forhold til i budsjetter, som var sånn at du visste at det er bare spill. Og vi vet at vi skal omtrent der. Det er gode forhandlere, for å si det sånn. Nei, jeg er uenig i at det er en god... Du kunne ha lært mye hos dem. Jo, men det gjorde vi også. Jeg mener at vi var absolutt bedre forhandlere enn Senterpartiet på slutten. Men jeg mener at den måten, respekten på måten for den kulturen, gjorde at det ikke ble ett lag. Nei, det er riktig. Og hvis man er et lag, så, og det som skjedde i veldig stor grad, var at vi sleit oss helt ut på alle de rundene, som alle visste bare var spill og spektakel internt, og som ikke bidro til noe som helst. Fordi man kunne si for eksempel budsjetter, de budsjettene jeg hadde ansvar for å dra i havn, vi visste omtrent hvor det skulle lande. Og hadde vi brukt 3 timer på å komme dit, i stedet for 3 uker, så hadde vi jo vært mye blidere og rausere og morsommere å være sammen med, for å si det sånn. Og det var den dårlige forhandlingskulturen som de brakte med seg. I stedet for å tenke, ok, hva er det vi skal klare å få til her som et fellesskap? Og det burde jo ha vært på bord i mange andre sammenhenger. Hvordan skal vi klare å gjennomføre dette på en sånn måte at alle partiene faktisk kommer ut av det med en tillit hos sine egne velgere, som gjør at den har et utgangspunkt for å gå. Så det vil jeg tenkt at der er det, det er ikke sikkert det kan gjøres på samme måte som Erna Solberg har gjort det, men der har det vært en
en annen kultur mellom de partiene enn det vi klarte å oppnå hos oss. Og du var jo den som satt på alle disse møterommene i sene nattetimer om det ene og det andre og det tredje og fjerde. Og den mangelen på raushet var det, tror jeg, som gjorde at den sleit seg ut. Men jeg var raus. Du har aldri vært i nærheten. Skjønte du hva som var de ulike partienes behov? Ja. Det riktig. Men så husk også på at ting svinger fort. Ikke sant? Altså, Erna Solberg ledet Høyre til et valgresultat i 2005 som var under 50%. Hennes egne nærmeste medarbeidere hadde lange kriver og sabler og alt mulig i ryggen på. Og nå, jeg på en måte under at du blir litt skyddiforklart akkurat nå, men det ikke noe å lene seg tilbake på, for denne perioden kommer til å være annerledes. Og da tror jeg at en av de sakene som til nå på en måte da ses på som en styrke, og som gjør at hun har fått ting til å dras sammen, og som en, hva skal man si, en raushet, som har gjort at hennes mindre samarbeidskonstellasjon, eller vi sier Fremskrittspartiet, for det jo feil å si at Venstre og KrF har kommet så godt ut av det. Så Fremskrittspartiet har kommet forholdsvis godt ut av det ved å være i regjering, men Venstre og KrF, som har vært samarbeidspartner i Stortinget, har jo ikke gjort det. Så den problemstillingen ligger der jo fremdeles. Og da tror jeg at det kan bikke etter hvert som vi får veldig mange eksempler på at man springer liksom alle veiene, og det som skulle være et styringstillegg da, ved å ha et avklart forhold til et flertall i Stortinget, blir veldig undergravd fordi at det ikke framstår som noe type flertall. Kommentar fra Sigbjørn, og så skal vi gi spørsmålet. Jeg synes kjempegode poenger med Senterpartiet og forhandlingskultur. Og jeg vil si at Venstre hadde mye av det samme fram til kanskje april i fjor. Hvor at enhver budsjetthøst var bråk og tvære ut. Og jeg kunne til slutt lage en graf om hvordan kom dette til å gå. For du visste i forkant når de skulle slamre med døren, når de ble sitt. Men det var for mye spill, det var for mye. Man skulle være så veldig smart. Men det tærer på samarbeidet. Men til slutt så sa jo velgerne deres ifra at vi liker ikke dette. Vi setter ikke pris på dette. Så etter Venstre valgte en helt annen strategi, så har det jo lykkes bedre. Utfordringen er jo at KrF fikk veldig mye gjennomgå på grunn av Venstres strategi, for de drukna hver gang, ofte i forhandlinger, fordi at Venstre tok så mye plass at KrF forsvant. Så tror jeg, bare for å si det raskt, jeg tror at den kulturen nå som skapt under Erna Solberg, den tror jeg vanskelig å dytte helt inn i kaviartuben igjen. Men jeg tror at du alltid vil finne sin egen form også fremover. Men å gå tilbake til sånn det var under Stoltenberg II, det tror jeg ingen parti kommer til å tillate. Og derfor så tror jeg de som burde klage minst på den kulturen og formen Erna Solberg har, Senterpartiet og SV. For hvis de skal i regjering i fremtiden, så vil de være tjent med å ikke kritisere at man har en sånn kultur. Vær så god, da det spørsmålet her. Si hvem du hvor du kommer fra. Hanna Nilsen Våge fra Nordraker Høyre. Jeg har tenkt å ta meg friheten til å gå utover de faglige grensene. Nemlig en psykologisk tilnærming. Du har det praktiske perspektivet, når det kommer til psykologi, og så har du det ideologiske perspektivet. Det praktiske perspektivet er at det påvirker politikken man skaper ved at man tar beslutninger som man tror kan være rasjonelle, men kan vise seg å være veldig irrasjonelle og kan være kontraintuitive i forhold til å innspare på den offentlige pengebruken. Det har et ideologisk perspektiv, fordi er enkeltmennesker i politikken innen de partiene, så har man har den unike opplevelsen av å være i et parti, men også det unike opplevelsen av å skulle skape en politikk som skal være for enkeltmennesker også. Hva er deres tanker om dette her? Ja, hvem vil begynne på den? Dersom jeg forstod spørsmålet riktig, så er det paradoksalt nok, synes jeg, av og til enklere i store partier med de interne motsetningene og interne forholdene enn det er i mindre partier.
igjen tilbake til mine gode venner I Venstre. Jeg opplever oftere at de har interne utfordringer med ulike meninger og retning og hvor man skal gå, enn man for eksempel har I Høyre, som jeg tror man hadde I Arbeiderpartiet og igjen. Så det handler nok også om at klart Erna jo nå en ganske ubestritt leder I Høyre. Så hvis Erna mener og vil noe og si noe, så det veldig mange som går etter også internt. Men jeg tror også at I mindre partier så blir det mer gjennomsiktlig med den interne uenighet og de interne retningene I partiet, så jeg tror også det mer krevende. Karl-Erik? Ja, jeg veldig enig I det som du sier. Altså, der du vel, Kristin, kanskje av og til måtte gå til SVs gruppe, og du var litt usikker om du fikk gruppa med, enten det var taktisk eller det var, vi snakket om når det var reelt, så ville det være en situasjon, tror jeg, både I Høyre og Arbeiderpartiet, hvor hvis det var en viktig tema, så ville ikke det være et grunnleggende spørsmål. På grunn av at partiledelsen har jo en autoritet gitt fra landsmøtene, og den nok enda større I de største partiene, som nok også, som du sier, kan ha sammenheng med at det mange ulike syn, og man kommer frem til skal vi si, noen grunnlegge retninger, så holder det. Og der oppfatter jeg nok også at mistenksomheten større I småpartier enn i de store, og at man I større grad har tiltro til at ledelsen håndterer denne balansen. Kristin Halvorsen. Jeg bare en gang opplevde at Arbeiderpartiets regjering har blitt nedstemt I stortingsgruppa, og da ble det en ny sak. Men jeg synes at det forandret seg ganske mye I Arbeiderpartiets stortingsgruppe, Arbeiderpartiets egen intern kultur I den perioden som vi var I samarbeid. Fordi at deres stortingsgruppe ble jo sittende og se på at veldig mange saker som vi diskuterte I våre stortingsgrupper ikke ble diskutert I Arbeiderpartiets stortingsgruppe. Og så ble jo de på en måte oppfattet som å være et lydig stemmekveg, mens våre hadde mye større innflytelse underveis. I diskusjonen, og så det mange ting som du kan snakke friere om I et mindre stortingsgruppe enn du kan gjøre I en stor stortingsgruppe, hvor ting lekker ut og så videre. Men jeg synes at Arbeiderpartiets partikultur på dette forandret seg ganske mye. Men det var jo mange, runder I våre grupper, men jeg måtte jo legge ekstremt vekt på at folk var med oss I regjering, fordi det var første gang, og vi måtte ha den erfaringen. Men jeg ble jo aldri nedstemt I stortingsgruppa. Og det var som nå skjer med Siv og hennes stortingsgruppe, der skulle jeg gjerne vært flue på veggen et par ganger, for hun må jo ha fått seg ganske mange overraskelser når lista over saker hvor på en måte stortingsgruppa lever sitt eget liv så lang. Du bare replikk, tenker jeg. Jeg tror Kristin misforstår det kulturen I Arbeiderpartiets stortingsgruppe. Jo, helt grunnleggende sett. En grunnleggende ting at husk at Arbeiderpartiet har fraksjoner I alle komiteene på Stortinget som rommer de ulike synene som måtte være I partiet, de ulike geografiske dimensjonene og ulike syn. Og hver fraksjon tilsvarer jo en tredjedel eller halvparten av SVs gruppe. Sånn at det klart at hvis du har en person i hver komite som kanskje representerer et særsyn, så må de jo diskutere det I et større fellesskap, mens Arbeiderpartiet I mye større grad diskuterer det I fraksjonene, og fraksjonene representerer den bredden som gjenspeiler hele gruppa. Det en del som veldig viktig for kulturen. Det andre at Arbeiderpartiet jeg vil tro I likhet med Høyre, akkurat det samme som Nestopp var sagt. Der det ulike syn, men samtidig du veldig sikker på hva slags retninger det Og derfor kan du si at du kan, den ene dimensjonen at du kan gå til gruppa og høre I hvert enkelt tilfelle, eller du kan legge til grunn at du vet hva slags retning gruppa vil gå I, og så ivaretar du det, og så korrigerer du det hvis du får et korrektiv på det. Sånn at det på en måte et forutsatt demokrati, hvor du ikke trenger å ha en gjennomgang I hver enkelt sak på grunn av at det usikkert hva utfallet blir. Det mye mer supertanker når Arbeiderpartiet styrer. Så til slutt, det med, kan man diskutere I gruppa eller ikke? Husk at det var altså regjeringens politikk, at det var regjeringens standpunkt som skulle legges frem for gruppene, ikke de enkelte partiets forhandlingsposisjon I regjeringen. Og der var det en vesentlig forskjell mellom Arbeiderpartiet og de to andre. Tenk dere den situasjonen hvis Arbeiderpartiet møtte I en situasjon hvor du reelt sett hadde forhandling I regjeringer med fastlåst mandat for gruppa. Da måtte du jo bare de andre ikke kunne få flertall for sine posisjoner. Det hadde vært en helt, helt umulig situasjon. Derfor måtte man vente. Til man hadde kommet frem til noe som gruppa ble vett om å gi tilslutning til.
Kristoffer, vet du hvor vi må... Ja, altså partikulturer tror jeg ikke man skal undervurdere, men det vanskeligere å gripe. Men det at Senterpartiet har noen tradisjoner for omkamp, at SV har noen tradisjoner for forankring, og at Høyre og Arbeiderpartiet som styringspartier mer opererer med, som tillitsvalgte med et mandat, det tror jeg ikke man heller skal undervurdere. Men det vanskeligere å liksom få grep om det. En liten sveip tilbake til spørsmålet om det psykologiske her, og da tenker jeg det som vi ikke har vært inne med i dag, jo størrelsen på regjeringen. Altså det har Kristin Clemet skrevet litt om. Det er klart, det å rett og slett bli enig 20 mann rundt bordet, eller 20 menn og kvinner rundt bordet, det vanskeligere. Og der finnes det jo psykologisk forskning sikkert som sier om hva den optimale gruppestørrelsen. Det i hvert fall mindre enn 20. Så at det behov for noen sånne, det sier jeg ikke bare fordi jeg forsker på underutvalget, men det tror jeg virkelig det behov for. Jeg kunne tenkt meg helt kort, nesten ja-nei-spørsmål til slutt. Vi har fått inn et spørsmål her om Kristoffer Koltet, du snakket om personlig kjemi. Jeg tenker det at Høyre og Fremskrittspartiet har knadd seg sammen i 4 år, gjør det det lettere eller vanskeligere for Venstre å komme inn? Kort svar fra dere før vi gir oss. Det lettere. Ikke glem 5C-møtene og hva man har gjort med de to andre. Jeg tror også det kan være lettere. Jeg tror det god kjemi egentlig blant dem alle tre. Den som kommer til å streve er jo Knut Arild, selvfølgelig, inn i den gjengen der. Og jeg tror ikke, altså, ikke personlig kjemi kan undervurderes. Det og tillit til at man faktisk står på de tingene som man har fått gjennomført, at du aldri opplever at du blir falt i ryggen av de som er lederne i de andre partiene, helt avgjørende til det skal gå. I det øyeblikket det på en måte begynner å skje, så er det feil. Kristoffer Koltet, har du en overordnet kommentar? Jeg tenker at det en fordel, men det klart denne personlige kjemien er jo personlig, så med en gang man får bytte på toppen i partiledelsen, så blir jo det forrykkes. Da vil jeg si tusen takk til dere, Karl-Erik Kjøtt-Pedersen, Kristin Halvorsen, Kristoffer Koltvedt og Sigbjørn Aanes. Og vi har jo selvfølgelig som alltid et par gode publikasjoner fra Civita. Den ene heter «Villig til å lykkes. Innvandring og sosial mobilitet». Den andre skriver Erik Løkke her og heter «Personvern etter Snowden». Så tusen takk skal dere ha. Og neste møte er 15. februar, da om en ruspolitikk.